Og så gir du den en body slam. Ikke sånn snill body slam, du skal gjøre det ordentlig. Men det er greit, ta en suplex den gangen her da. Ja. Og vis meg ordentlig suplex. Ja. Det nærmer seg nå. Men du skal ikke bare la han komme seg opp sånn. Ja, greit, det er greit. Nå skal ordentlig folk prates. Nå vær stille der nede. Her ser vi tilstanden av forbundet per dags dato. At det kunne gå så ille, det er klart. Det har vi én person å takke for, og det er forbundskansler Wold. Forbundskansler Wold var så ubeskrivelig ubrukelig i sin daglige drift av det forbundet her, at noe av det siste han gjorde før han fikk avskjedigelsen sin, var å booke et show på Hamar. Mitt forbund skal holde et show på Hamar. Det er helt ufattelig. Jeg skal ikke assosieres med Hamar. Ikke lukter jeg møkk. Ikke råner jeg som hobby. Og sist, men ikke minst, jeg har aldri hatt de rare følelsene for et søskenbarn, som tydeligvis er vanlig på Hamar. Så mitt forbund skal ikke assosieres med Hamar. Men showet var satt. Økonomisk så hadde vi ikke mulighet til å kutte det showet. Så vi velger å gjennomføre showet. Ting nummer to. Knoke er annonsert i en tittelkamp. Knoke skal ikke ha noen norgesmestertittel i mitt forbund. Men økonomisk så gir det mening. Han er kjempepopulær på Hamar av en eller annen grunn. Vi kjører da show med Knoke i tittelkamp. Sannsynligheten for at han kommer til å vinne er så liten at greit, la oss kjøre. Espen Olsen har full kontroll. Ikke noe problem. Alt er under kontroll. Det eneste han trenger å gjøre er å pinne Knoke. Men hva gjør han? Han går opp på toppreppet. Og så bommer han. Og hva skjer videre? Knoke utnytter feilgrepet og vinner kampen. Knoke er ny norgesmester. Og alle fjøsokkupantene jubler. Kjempesuksess for alle de som har de litt rare følelsene for søskenbarnet sitt. Men for meg og mitt forbund er det totalt katastrofe. Takket være forbundskansler Wold. Han er ikke lenger en del av Norges Wrestlingforbund. Jeg er nå president i Norges Wrestlingforbund. Og herfra og ut så kan jeg love dere at vi kommer ikke lenger til å ha Knoke som mester etter kampen om Europa 26. august på Rommen scene. Jeg skal personlig velge ut en motstander til Knoke som kommer til å bli ny norgesmester og kommer til å representere mitt forbund på en god måte. Herfra ut så vil dere også legge merke til at jeg kommer til å stramme grepet mitt om forbundet og føre Norges Wrestlingforbund i den retning jeg ønsker. Det er som pappa alltid sier, har du noe som må håndteres, så finnes det ingen bedre enn en håndmykke.